Storge. Bård, Vegard og to av Norges aller beste snowboardkjørere skal konkurrere i tre elleville konkurranser, blant annet i denne bakken som du har bygget, Magnus. Er det en trygg bakke? Takk. Vi trenger ikke PA på promo. Ja, gitt beskjed. Har du opplevd noe? Jo, jeg har satt opp til kroppen. Jeg kan ikke la meg når det synes jeg er bra med. Ja. Jeg klarer litt takk. 5, 4, 3, 2. Ja, i kveld så setter vi av halve programmet til XB E-Games her ute på Jonstorget. Og Vegard og to av Norges aller beste snowboardkjørere skal konkurrere i tre elleville øvelser. Blant annet i denne bakken som Magnus har bygget. Og det er en trygg bakke. Det er en gøy.